Ja. Da er jeg glad for å få lov å utrekke kravet på landbruket til årets jordbruksforhandlinger. Vi har laget krav som godt tilpasset regjering og Stortingets målsetning om å øke norsk matproduksjon og øke selvforsyning. Så vi tror at dette burde være enkelt for staten å kvittere ut. Nå har vi faktisk løst både at vi skal få til et bærekraftig landbruk og fremtidsrettet landbruk. Vi har foreslått forenklinger. Vi tar klimautfordringene på alvor. Så jeg håper dette her kan være grunnlag for et godt tilpass for staten og det har fått gått igjennom og sett alle gode løsninger. Så vær så god. Tusen takk for. Staten har jo egentlig allerede svart. Tusen takk også til Merete. Ja, vi har da mottatt jordbrukets krav som er et omfattende dokument. Og det vil staten studere veldig nøye. Og vi vil ha et første møte der vi går gjennom dette kravet med jordbruket. Og så vil staten komme tilbake med sitt tilbud etter planen 6. mai. Og da vil vi svare på jordbrukets krav og komme med alle detaljer i statens problem. Dere er ganske irriterte på statsråden. Er ikke det litt komisk når vi allerede vet hva statsråden mener? Det er helt merkelig at statsråden har kommet med signaler om tal så på forhånd. Det er jo helt utenom alle spilleregler. Og jeg må innrømme at jeg tenkte her er det rett og slett studentpolitikk hvis det her ikke er tilskuddene allerede høye nå. Arbeidsuheld. Nei, det var ikke det, men vi får tro at det er arbeidsuhell, for det at spilleregler er jo at nå legger jordbruket fram kravet vårt, og så går staten gjennom det, og så får vi tilbudet om cirka en uke. Ja, vi har også sett her på nyhetskanalen at det